meg i 2000 episoder, så for meg så blir det litt sånn, wow, absolutt på en måte, men det er jo helt utrolig. Og det er veldig stas, synes jeg, å få være med på det, da. Så det er egentlig en slags for meg at jeg plutselig er med i en periode. Vi kan feire sånne store jubileumer som 2000 episoder og sånne 10-årige jubileumer og sånne ting. Det er jo hyggelig, liksom, at vi har fått holdt på dette her. Hva skal jeg si? Alle som jobber med CESA må jo bare være utrolig stolte av det vi har. Vi skriver treningsstudier, og vi skal være med i stoppet.